Den grei. Vi setter over til Faktore. Debatten rundt hijab har blusset opp i det siste. NRK mottok 6000 klager da det kom fram at de hadde ansatt en hijab-kledd jente som programleder, altså Faten. En fat, Faten, flere fat, alle fatene. Klagerne mener hijab er kvinneundertrykkende og bryter med norske verdier, mens forsvarerne mener nei, det er ikke kvinneundertrykkende. Tvert imot. Hijab gjør kvinnen til en dronning, skriver Doha Al-Ghariri i Aftenposten. Her er det altså behov for en faktasjekk. Gjør hijaben deg til dronning, eller er den kvinneundertrykkende? La oss se på den verste formen for kvinneundertrykking. Nei, jeg snakker ikke om høyhæla sko, men voldtekt. Blir kvinner i land der de går med hijab voldtatt mer? Nei, de gjør ikke det. Hijabens høyborg Pakistan er ikke engang på topp 10-lista. På voldtektstoppen finner vi derimot de ikke-muslimske landene USA, Sør-Afrika og Sverige. Og er det rart? Nei. For ærlig talt, det er faktisk lettere å finne på å forgripe seg på dette enn på dette. Eller dette. Liten fun fact, jeg har faktisk vært sammen med det setet foran til venstre. Da jeg bodde på Holmlia. Mamma likte den ikke noe særlig. Det ble aldri noe greie på det. Likevel er det mange som fortsatt mener at hijab er frihetsberøvende og undertrykkende. Men hva da med skjønnhetstyranniet som jenter og kvinner jages av, skriver Doha Al-Ghariri. Ja, godt spørsmål, søster Doha. Hva er egentlig verst? I Vesten leker små jenter med Barbie, som jo hvem som helst kan få stå av. Jeg mener, Barbie er fin. Men i muslimske land leker de med fulla dukker som ser sånn ut. Hvilke av disse dukkene tror dere skaper det verste kroppspresset for unge jenter? Jeg vet ikke jeg, men studier viser i hvert fall at jenter med hijab har et bedre kroppsselvbilde, inshallah. Dessuten har kvinner med hijab mindre sannsynlighet for å få lus, hudkreft, hår i maten, hår i faten. Og menn som er sammen med kvinner med hijab slipper å vente i 100 år på at dama skal bli ferdig på badet. Noe som igjen vil føre til en kraftig reduksjon rundt problemet med vold i nære relasjoner. Etter en grundig faktasjekk er jeg altså ikke i tvil. Hijab er ikke kvinneundertrykkende. Det gjør deg til dronning. Og husk, dere trenger ikke å dekke dere til hele tiden, jenter, som Koranen så klokt sier. La dem trekke sløret over sine bryst og ikke vise sin hårpryd til andre enn sine menn, sine fedre, svigerfedre, sønner, stesønner, brødre, nevøer, eller deres hustruer, eller sine kvinnelige slaver eller menn som betjener dem, menn som er hinsides begjær, altså evnukker, eller barn som ikke forstår seg på kvinners nakenhet. Livet, det betyr at du kan vise puppene dine til onkel Helge. Hijab dronning, 1. Hijab kvinneundertrykkende, 0. Salam aleikum.